innlegget da. Helt over til Breistøl. Kan Breistøl skape noe? Ha med Solberg Nilsen. Legger inn til Skau I stedet. Så kommer avslutningen. Ja, frekt I tall fra Bjørn Tvedt Olsen. Så stoppes han av Remme Berge. Håbestad. Håbestad. I klypene på Pedersen. Her da Mathias Johansen, avslutningen I klypene på Pedersen. Håbestad drar seg forbi et ledd, finner Lille Løve med fin stikker, og avslutningen drar seg over. Og så skuddet, og det så nære fra Breistøl. Han blåser til pause, dommer. Det står 0-0 mellom Arendal og Lyn. Går Solberg Nilsen. Tatt ned den inn I 16 også. Bydal følger etter. Avslutningen fra Bydal god! Det en god redning også fra Brauti. Det godt slått. Hopes det på hens. Ingen ting fra dommer. Avslutningen og headingen I tverra! Så nære! William selv! Den fin fra Remme Berge. Håbestad. Håbestad skyter, og det en kjemperedning fra Pedersen. Ja, så får de tatt ned den, og inn foran, og da sitter 1-0 for Arendal, og der toppskåreren fra I fjor, Mathias Johansen, som presier den I mål. Lille Løve går. Lille Løve får. Lille Løve avslutter. Ny redning fra Pedersen. Slås den inn I boksen. Og så heddes den på Brauti. Elvevold. Var så god da han kom inn mot Vard Haugesund. Her avslutter han utenfor. Nok en gang romser på en, så denne gangen dømmes det straffespark til Lyn. Vi inne I overtiden. Ibba trår opp, og han setter den! Utligning! 1-1! Remme Berge, da det bare å sikte på spissen, og så heddes den, og så... Kommer 2-1 til Arendal for om overtidsminutter vi får I Arendal her da. Det Mathias Johansen igjen som spasserer ballen I mål. Og får noen scener. Og så det over. De leda inn I overtiden Arendal. Så kom utligningen. Med Ibba Lajab, Mathias Johansen, han ville det annerledes.